så enkelt å få støtter på en gang. Og den siste som begynte, det var en Ole Kristian da. Og kom i gang, men så veldig på seg og tykte ikke alt noen hjelp. Og så var det en Rasmus, og så var det en Karl Henrik, og så var spørsmålet om skulle engle til det. Grunndal da. Og i stedet gir han da, fordi at jobbet i NRK og var mye man ikke tenkte kanskje, så det kostet mye skyldig. Så var det på trening her nå. Så var det noen spørsmål om det, og så fikk det om så var det, nei, altså, fikk det kundskiften sin, så var det greit. Jeg kom i det, altså. Så var det spørsmål der, men han hadde lagt ut 300 kroner til nå, da. Ja, men betalingen for jobben? Nei, det skulle ikke ha. Det hjelper oss med seg det, og noe som er veldig glad for. Og så skulle vi holde litt påskjønner sånn om det, så fikk en halvtann noen som sånn, trodde dere ikke i oppdrag til å finne ut hva de skulle bety. Så fikk de med seg Vigdis Kleven Smyr. Og kjørte en tur med henne, så reiste hun på fjellet, og så fikk de mot til oss, og så er det litt mer billig til å ha på det. Så for jobben, og for liten påskjønne fra historielaget, som jeg synes tenkte at du setter ut på den jobben som du gjør for oss, og så er det egentlig dugget takknemlig, og vil si at tusen takk for så langt, hos vil gjerne holde med på laget på fremover. Men så langt skal gå deg her, hjertelig tusen takk. Tusen takk. Det er mitt kongedømme.